til FIX, der temaet digitale ressurser og didaktiske ideer. Digitaliseringen I norsk skole et faktum, kan vi vel si, og dermed det kanskje ikke så interessant lenger å diskutere for eller mot digitalisering. Det vi interessert I å snakke om I dag sammenhengen mellom digitale ressurser og didaktikk. Hva slags pedagogiske ideer som ligger bak utviklingen av digitale ressurser. Hvordan brukes de digitale ressursene I undervisning, og hvem styrer utviklingen, lærerne eller de digitale ressursene? Når det gjelder digitale ressurser, så kan vi snakke om primære og sekundære ressurser, altså primært utviklet for bruk I undervisning, eller ikke primært utviklet for bruk I undervisning, men brukes der allikevel. Og I dag så skal vi få eksempel på den første kategorien. Vi har med oss et bredt lag av folk som kan si noe om dette, både forskere og praktikere. Og først skal dere få møte Ivar Berg. Ivar han har jobbet I forskjellige roller innen teknologi og skole I over 20 år, I skole som lærer og inspektør, men har mest fartstid som prosjektleder I kommune og på leverandørsiden hos Microsoft og Google. Nå han akkurat startet opp som seniorrådgiver I utdanningsdirektoratet, og I dag så utdanner han seg altså ikke på vegne av UDIR, men personlig på bakgrunn av en særlig bred erfaring fra fagfeltet. Så da sier jeg slett vær så god til Ivar. Du skal få presentere noe av det du ser på som de sentrale spørsmålene knyttet til digitalisering. Ja, takk for det, Mari. Og takk for at jeg fikk lov å være med her. Så nå var jeg understreket en gang til at jeg takket ja til å være med før jeg skiftet jobb, så jeg uttaler meg ikke på vegne av UDIR, men mer på en sånn personlig grunnlag for å jobbe I fagfelt I mange år I forskjellige roller. Da. Og det positive med å ha vært I mange forskjellige roller selvfølgelig at du har vært heldig å jobbe I fagfeltet fra mange perspektiver, og da har du sett mange utfordringer og muligheter fra mange vinkler. Det negative med å ha vært I mange roller at når du kommer til å ha et sånn kritisk blikk da, på det fagfeltet her, så har jeg jo ingen å peke på lenger. Så uansett hvor jeg peker, så skyter jeg meg selv litt I foten, enten som tidligere lærer, eller inspektør, eller prosjektleder, eller leverandør. Men kanskje nettopp derfor så kan jeg også tillate meg å ha et litt sånn veldig kort og litt sånn overfladet skråblikk da, på historien de siste 20 årene fra mitt perspektiv. Så for min del så startet den historien med digitalisering og skole I et datarom på begynnelsen av 2000-tallet med koakskabler og CD-rom, og da Drillpro var kjempehot. Og den gangen så var det her noe som de fleste lærere prøvde å holde seg så langt unna som overhovedet mulig. Og så gikk jo tida, og vi fikk en ny læreplan, kunnskapsløftet, med digitale ferdigheter som grunnleggende ferdighet. Og en slags epoke der som jeg synes var veldig preget av læringsplattformer og Office-pakka etter mitt syn, veldig mye sånn verktøy for lærere. Da. Men det var flere og flere ivrige enkeltildsjeler som gjorde det utrolig mye kult og innovativt I klasserommet. Men likevel så, majoriteten av lærere tenkte nok fortsatt at det her kom til å revolusjonere undervisningen like lite som VHS-videokassetten gjorde I sin tid. Da. Og så har jeg egentlig lyst til å spole litt fremover til sånn oppløpet til ny læreplan LK20 fra sånn 2014-2015, for da synes jeg det skjedde noe som hadde ganske store konsekvenser, og det var at det poppet opp 1-1 prosjekter, altså for å etablere enhet per elev. Og der hadde veldig høyt fokus I mitt perspektiv fra 2014-2015 opp til 2020. Da. Etabler de tekniske plattformene teknisk og finne på noe å bruke det til. Og veldig mange hadde på en måte svar på hvordan teknologi skulle implementeres I klasserommet, men det var kanskje veldig få skoler som egentlig fikk det noe med veldig høy kvalitet, vil jeg påstå. Så hvor vi 2020 da, for å hoppe kjapt fremover? Jeg synes fortsatt det på en måte et umodent fagfelt, men så har det modnet mye, og jeg tenker at det fem viktige forutsetninger som kanskje nå på plass for at vi skal kunne lykkes. Da. Nummer én, det at vi nå snart har en til en dekning I hele landet, REF utdanningsspeil I 2022.
Nummer to, så har vi fått en ny læreplan i plan som styrer innholdet til det vi skal gjøre, og mange, kanskje de fleste, har noe fokus på litt sånn neste fase med god undervisningspraksis og etter ny læreplan, og fokus på at teknologi skal gi en reell merverdi, da, og et økt læringsutbytte og allmenn dannelse. Nummer tre, så vil jeg si at læremiddelbransjen har modnes veldig den siste perioden, så vi har fått et stort og godt utvalg av norske gode læremidler, og mange har anskaffet mange av de her. Nummer fire, den her kanskje kan ses på både som positiv og negativ, men jeg vil påstå at GDPR og ny personvernforordning har hatt et nødvendig og høyt fokus, noe som veldig bra hos oss alle. Men samtidig har det nok gjort noe med på en måte, hvordan lærere kan utøve yrket sitt i klasserommet. Da. Så det jo en faktor som jeg tror påvirker noe. Og nummer fem, kanskje det aller viktigste. Nå tror jeg de aller, aller fleste lærere er med i motsetning til det jeg refererte til på tidlig 2000-tall. Og så har jeg lov å stille tre spørsmål da, rundt hvilke mulighetsrom og utfordringer vi har nå fremover. Og da har jeg satt opp de spørsmålene her. Så altså, hvordan innoverer vi samtidig som vi behandler elevens personopplysninger som gull? Altså, mer og mer undervisning foregår digitalt, samtidig som vi har fått en ny personvernforordning som krever mye av oss alle sammen. Så hvordan skal vi på en måte kunne ivareta den her nødvendige innovasjonen i klasserommet da? Den nødvendige utprøvingen og bygging av ny metodikk, og samtidig ivareta elevens personvern. Det det første spørsmålet mitt. Og så, litt sånn retorisk kanskje, men finnes den perfekte oppskriften på læring? Og den kommer også litt fra sånn oppløpet til ny læreplan, der jeg opplevde at det var litt to leire. Det var en leir som ønsket på en måte å få læremidler der læringstiden var litt sånn ferdig og var tidsbesparende, og litt sånn oppskrift da, for å si det litt flåsete. Og så var det en andre leir som ønsket Spotify for læremidler, med kanskje en bank med kvalitetssikre læremidler, der læreren selv kunne bygge læringstiden, og så plukke fra en meny da, av læringspakker. Så hva har på en måte skjedd nå da? Når vi på en måte er til to år inne i læreplanfornyelsen og har jobbet mye med det utvidet kompetansebegrepet. Og så nummer tre, altså hvem er sjefen for undervisningspraksisen i klasserommet? Læremiddelbransjen eller læreren? Hvor mye av didaktikk og metodikk i norske klasserom styrer egentlig læringssynet som ligger til grunn for norske læremidler og amerikanske læremidler? Læringsressurser, mener jeg. Ligger det læringssyn og metodiske rammefaktorer som bevisst eller ubevisst kanskje påvirker undervisningen uten at vi ønsker det? Og har vi på en måte sterk nok didaktisk eller metodisk ryggrad eller trygghet til å ha kontroll og gjennomføre forskriften som LK20 er på en god måte? Så det var mine tre spørsmål, Mari. Tusen takk for det, Ivar. Og du sier at du kan på en måte ikke komme med kritikk i noen retning, for da er det jo det selv du skyter i foten, men du er jo i en ganske sånn spesiell situasjon når du har hatt så mange roller med tanke på overblikk, og det kan jo gi muligheten til å stille gode spørsmål, så det er derfor vi har bedt deg om det i dag. Og så får vi se da om det kommer opp noen poeng i de neste innleggene som kan belyse de spørsmålene du stiller her. Så vil jeg også nevne at det er lov for dere som deltar i webinaret å stille spørsmål i chatten, og så har vi satt av en liten, noen minutter mot slutten av webinaret, der vi tar opp spørsmål fra chatten hvis dere har noen, så det er bare å sende inn. Det neste vi skal få møte er Harald Hallin, og Harald han er lærer på Kvernhuset ungdomsskole i Fredrikstad, og vi møtte Harald første gang tidligere i høst, da han presenterte et eksempel på sin undervisningspraksis på en samling vi arrangerte med alle skolelederne i Fredrikstad kommune. Og når vi er ute på besøk hos partnere på denne måten, og kommer over gode eksempel, så tar vi dem selvsagt med oss videre i arbeidet i FIKS. Blant annet ved å utfordre dem til å si noe på et webinar. Takk for at du stiller opp her, Harald. Nå er det din tur. Ja, takk. Hei, hei. Da
tenkte jeg jeg skulle vise til et eksempel I matematikk. Og vi I ungdomsskolen, og temaet funksjoner. Hvis vi ser på kompetansemålene, hva som blir sagt der, så at elevene skal utforske og forklare og sammenligne funksjoner knyttet til praktiske situasjoner, og de skal utforske og sammenligne egenskaper ved ulike funksjoner ved å bruke digitale verktøy. Det digitale verktøyet her, det GeoGebra, og det et anerkjent og et vanlig program som brukes I ungdomsskolen I dag. Det dreier seg om en sprettball, og jeg tenkte at vi kan spørre elevene hva kan vi undersøke. De kan arbeide I par eller I gruppe. Min erfaring at elevene synes det hadde vært kult om vi kan forutsi hvor høyt en sprettball vil sprette. Og da har elevene selv kommet fram til en problemstilling, og de kan begynne å utforske. Det jeg skal forsøke å vise her, det at vi kan veksle mellom det praktiske arbeidet og det digitale arbeidet. Og det to komplementerende og supplerende aktiviteter. Og med en sprettball I spissen, som kan gi en økt forståelse om funksjoner. Elevene I gang. De får utdelt en sprettball og en målebånd. Og de kan slippe ballen fra ulike høyder og registrere slipphøyden og spretthøyden I et eget ark på siden med penne og papir. Og da tenkte jeg vi kunne se på et liten bilde her. Skal se om jeg får til det. Ja. Da kan vi se på et eksempel på GeoGebra. Skal vi se om jeg får til en new share her. Den jeg tenkte jeg skulle vise den lille filmsnutten her. Hvis man hadde fått lov til å bruke mobiltelefonen I skolen, så ser man at man kan få litt mer nøyaktige målinger og anvende den. Så får man en mer nøyaktig måling der. Okay. Så kan vi se på et eksempel på GeoGebra her. Da åpner elevene programmet GeoGebra. Og på høyre side her så ser dere at dere har tabell som elevene kan få inn. De plotter inn sine data og får registrert slipphøyde og spretthøyde. Og programvaren hjelper oss med å få fram et koordinatsystem. Det de svarte prikkene dere ser på venstre side her, det koordinatene. Og vi har da slipphøyde I første aksen og spretthøyde I andre aksen, representert ved henholdsvis X og Y. Og så får den røde linje her, ser dere, det da den her regresjonslinjen. Det en verktøyets matematiske gjennomsnittlige beregning for sammenhengen mellom slipphøyde og spretthøyde. Her kan vi spørre elevene om det finnes en nedre grense. Ja, og de ganske raskt enige om at det går ikke an å slippe ballen under gulvnivå, så 0 den nedre grensen. Og 0 høyde I slipp gir 0 spretthøyde, så da får vi en linjær funksjonsserie som kalles for proporsjonal. Så ser dere at jeg har satt på en trekant her. En rettvinklet trekant, det måten man kan finne det vi kaller for stigningstallet. Når man kommer til videregående så bruker man begrepene delta y og delta x, men I hvert fall så kan man ta avstand her og dividere på avstand der, og da får man I dette tilfellet her 0,67. Det vil altså si at hvis man tar slipphøyden og ganger med 0,67, så får man den matematiske beregnede spretthøyden. Og funksjonsuttrykket blir y lik 0,67x. Så kan man også diskutere med eleven om det finnes en øvre grense her. La de reflektere litt over det. Slipper man ballen fra 2000 meter, vil den da sprette 1340 meter opp? Ja, det vel ganske enig at det finnes en øvre grense, så da har man diskutert med elevene det her intervallet. Det kan man få definisjonsmengden, altså når denne matematikken gjeldende for hvilke verdier av slipphøyde. Så kan man jo da utvidere videre ved å la elevene diskutere om det går an å fakke den ballen her. Altså du skal forhåndsplassere hånden sin slik at den detter elegant opp I hånden. Og da har vi jo funksjonsuttrykket med ballen, og så trekker vi for eksempel fra 10 cm, og da får vi den nye funksjonen. Og det da det eksempelet på den nye funksjonen som sier at hvor vi skal ha hånden for å kunne fakke ballen. Så da har man innført et nytt element her, nemlig det vi kaller for konstantledd. Og det ligger der. Så da tenkte jeg vi kunne se på når elevene har fått jobbet litt med det konstantleddet og forstår stigningstallet konstantledd, så kan de få jobbe litt selvstendig i GeoGebra. Og da kan de få lov til å utforske videre med å lage egne funksjoner. For eksempel en litt enkel funksjon, men da kan man jo legge inn et nytt element her, nemlig det vi kaller for en glider, og da legger man inn et konstantledd. Og så kan elevene da
ska vi si, jobbe lite vidare med att lage egna funktioner, så kan de animera det här, så går det att skjule det här borte, så att inte funktionen syns. Så får man fram det dynamiska aspekt i GeoGebra som tillför det nya, nämligen den här dynamiken. Och för varje förflyttning här så får man en ny funktion då. Så då kan man ju låta eleverna lave mer eller mindre avancerade funktioner och låta dem diskutera, ge uppgifter till varandra alltså. Okej. Okay. Så hvis man då går tillbaka till den här sista funktionen här, så har jag försökt att visa att den digitala resursen, den bör fylla ett didaktiskt tomrum. Och med det menar jag att det digitala arbetet, det bör tillföra ett nytt didaktiskt och supplerande aspekt och inte bara förstå som en ersättande aktivitet. Det ska tillföra något nytt och kunna spela på lag med det praktiska, i det tillfället här sprettbanen. Så växlingen mellan det praktiska och digitala arbetet, det kan bidra till dybdelæring och det kan reducera risken för det vi kallar för blackbox-fenomenet. Det vill säga att eleverna kan gott plotta in fina funktioner i ett GeoGebra och få upp flotta grafer, men det är inte säkert att de förstår det här matematiska objektet som blir representerat. Så prick 2 här, här har eleverna haft praktisk utforskning. Det är en matematisering och ett digitalt arbete och så kan du gå tillbaka och verifiera det, för exempel med hånden som är förhandsplacerad, stämmer det? Så man kan växla mellan det digitala och det praktiska här. Och här har man försökt att uppdaga det generella, vi har arbetat med det speciella vid vidare utforskning i GeoGebra då. Så då är man över på att generalisera sammanhang knutet till funktioner. Så ser vi helt till slut kärnelementen. Eleverna har fått utforskat här och de har fått arbetat med ett problem de själva har lagt. Och de har fått laget matematiska modeller, funktionsuttryck, och de har gått och använt detta här med hånden som ska placeras för att facka ballen. De har resonerat och argumenterat olika definitioner för vad höjden kan vara, den begränsningen där. De har representerat det vid olika representationer, både verbalt och vid tabell och digitalt. Och de har fått arbetet med att laga självständiga funktioner. Ja, och då är vi över på det här med att generalisera och abstrahera. Och matematiska kunskapsområden här, det har för exempel varit begrepp knyttet till funktioner som stigningstal, konstantledd och linjär och proportionala funktioner. Så det var det. Ja. Tack för mig. Då säger jag hjärtligt tusen tack till dig Harald. Det STR för mig fördi jag har erfaring både från ungdomstrin och vidaregående att det är möjligt att den sprettballen havnar lite andra platser än det som jag tänkt av och det kan det stämma. Absolut, och här är det bara att acceptera att vi jobbar på en ungdomsskola och vi övar på det också, men det ska inte förhindra en praktisk aktivitet att man har lite förstyrrande elementer som det gör inte. Nej. Du har syns jag gett oss ett otroligt gott exempel på en genomtänkt praxis och reflektioner runt hur det här praktiska och hur det med praktiska och digitala arbetsmåter och resurser kan utfylla varandra. Så det syns jag rätt slett är ett otroligt spännande exempel att kunna bygga vidare på då. Mm. Så då säger jag tusen tack till dig Harald och så ska vi gå vidare till Anja Amundrud som ganska nyligen har fullfört doktorgraden sin på Institut för pedagogik här på UiO. Anja jobbar med samtavla och ska presentera några idéer knyttet till utveckling och bruk av den digitala resursen. Då säger jag varsågod till dig Anja. Tusen tack för introduktionen och tusen tack för att jag fick lov till att snacka om samtavla. Jag ska säga si lite om detta verktyget och om de pedagogiska idéerna som då ligger bak verktyget. Och kort sagt så handlar det om att få till mer och bättre klassrumsdialoger. Så detta är inte knyttat till ett speciellt fag eller tema, men kan brukas på tvärs av alla fag. Så jag vill bara börja med att si lite om detta med klassrumsdialog. Vi vet ju att det att snacka samman är viktigt för läring. Men så är det inte alla former för samtal som är lika bra. Eleverna, de lär bäst genom samtal där de deltar aktivt, när man lyssnar till varandra och delar sina idéer och bygger på varandras idéer. Då kan man utveckla förståelse samman. Men för att kunna göra det
så trenger eleverna en trygghet til å kunne fritt dele sine ideer, og de trenger også å lære hvordan man skal kunne snakke sammen på denne måten. Og for læreren så det viktig å ha en plan om hvordan man kan lede elevene mot fagspesifikke mål. Så samtalen må ha en retning eller en spesifikk hensikt da. Og det her prinsipper eller sånn komponenter i det som vi kaller for dialogisk undervisning. Men så ikke det her sånn veldig enkelt, og det egentlig ganske lite av sånn type undervisning. Og det kan være tidkrevende og litt uforutsigbart, og så krever det en del arbeid av læreren. Så her det noen utfordringer. Og en utfordring som kommer mer og mer, og som knyttet til delt med mer og mer tilgang til egne digitale enheter, det at når man får en-til-en dekning av digitale enheter, så blir det mindre dialog og mer individuelt arbeid der elevene sitter og jobber på hver sin enhet. Og da det kanskje mindre plass til sånne type dialogiske undervisning som jeg snakket om. Så noe av ideen bak samtavla da, det å utnytte disse digitale verktøyene ofte til å få til mer dialogisk undervisning. Så samtavla laget med den hensikten om å støtte muntlige samtaler. Og det mye muntlig aktivitet, selv om alle har egne digitale enheter, men det kan ofte være sånn at det de samme som deltar, og kanskje ikke samtalene alltid så veldig lærende, og for noen det også vanskelig å kunne delta aktivt da. Så ideen med samtavla at flere elever skal få muligheten til å delta aktivt ved å ha en slags skriftlig støtte til den muntlige dialogen. Så i samtavla så kan man dele korte meldinger samtidig som man har en muntlig dialog med hverandre, og på den måten kan det fungere som en støtte i den samtalen. Og man kan også organisere og sortere ideer. Og bidragene som kommer inn i samtavla blir tilgjengeliggjort for alle. Og verktøyet i seg selv egentlig ganske enkelt. Det ikke noe innhold eller sånn. Og det ser sånn her ut i nytt design når det i bruk. Og tanken at læreren deler et spørsmål som elevene diskuterer i gruppe, og så skriver de sine felles svar i samtavla. Og elevgruppene har da hver sine tavler, men samtidig så har de tilgang på alle andres ideer da, gjennom feeden. Så alle bidrag blir synlige og tilgjengeliggjort for alle. Og på den måten så får man tilgang på flere ideer som under utvikling, og så kan man bruke disse ideene til å støtte egen diskusjon eller tenkning. Og så kan både elever og lærere bruke disse ideene videre til å sortere eller bygge videre på, og så videre. Og så finnes det jo egentlig mange verktøy som omtrent sånn som samtavla, for eksempel Miro Boards eller Mentimeter eller Curipod, som verktøy som ligner og som vet at mange lærere bruker. Men akkurat med samtavla så det også noen ting som unikt. For det første så det et verktøy som utviklet sammen med lærere av forskere med en forankring i en pedagogisk tanke om dialog. Og så har vi også i samarbeid med lærere gjort tilpasninger til i samtavla, slik at det skal passe til undervisningspraksis. For det andre så har dette verktøyet blitt forsket på gjennom flere år, så vi vet at dette verktøyet kan støtte dialogisk undervisning. Og i tillegg så det gratis å bruke og laget med tanke på personvernhensyn og slik ting. Men for at samtavla skal fungere,
for dialog, så det noen ting som viktig å fokusere på. Og en av disse tingene at elevene må lære å snakke sammen på denne måten for å kunne utvikle forståelse sammen. Og det vanskelig, og det krever mye trening. Og en måte som har vist seg effektiv, det at man lærer og elever at de sammen blir enige om noen samtaleregler, eller normer for den type samtale. Og det som viktig at dette ikke det samme som klasseregler som mange har, som handler mer om det å rekke opp hånda og snakke en og en og så videre. Men samtaleregler, de handler om noe annet. Det handler om det å lære å stille hverandre spørsmål, lære hvordan man bygger på hverandres bidrag, og at man lærer å reflektere og vurdere andres ideer kritisk, og egne ideer, og at man lærer at man forventet å delta. Så samtaleregler en viktig del av samtalen. Og så må disse samtalereglene tilpasses slik at det digitale verktøyet som tas i bruk også tas inn i disse reglene. Så at elevene også lærer hvordan man gjør dette når man bruker samtalen. For eksempel at man ikke bare skal kopiere hverandres ideer, men bruke hverandres bidrag. Så når man har jobbet med samtaleregler og repetert og tilpasset disse til aktiviteten, så må læreren nå designe teamen på en måte som lagt til rette for dialog. Så da handler det for eksempel om det å stille åpne spørsmål, gi elevene oppgaver der de faktisk må bruke hverandres bidrag, for eksempel det at de skal sortere eller diskutere hverandres ideer. Og så må læreren også ta i bruk elevenes ideer som kommer opp på tavla. Og når samtaler blir brukt i et sånt type undervisningsdesign, så kan det støtte dialogisk undervisning og virke forsterkende på dialogen. Men samtidig så det veldig viktig at det må brukes med en sånn støtte rundt, for eksempel samtaleregler, og med en hensikt om å støtte dialog. Så det ikke sånn at læreren bare kan lene seg tilbake og trykke play og få til dialog med samtaler, men det må brukes med en retning. Ja, og her adressen til samtavla, som da kommer i en ny oppdatert versjon. Og det kan dere høre mer om på fredag i FIX sin faglige frokost. Tusen takk til det, Anja. Det veldig spennende å få høre om hvordan et opplevd problem knyttet til pedagogisk praksis bli til en digital ressurs som laget for å bidra på en måte til å gjøre problemet mindre. Så det veldig fint. Jeg har notert meg mange interessante ting som jeg tenker vi skal ta opp i den samtalen mot slutten. Jeg vil bare minne om at dere som deltakere i webinaret også kan sende inn spørsmål i chatten hvis det noe dere lurer på til bidragsyterne eller til oss i FIX. Så da sier jeg tusen takk til Anja, og så skal vi over til den siste bidragsyteren vår i dag, og det Wenche Erlien fra Naturfagsenteret. Wenche førstelektor og prosjektleder for viten.no, og nå skal vi få høre litt, Wenche, om hvordan dere tenker når dere utvikler denne digitale ressursen, og hvordan dere jobber med praksisfeltet for å lære om hvordan den tas i bruk. Vær så god. Tusen takk for det. Takk for at jeg fikk være med og presentere Viten her i dag. Viten et nettsted som tilbyr gratis nettbaserte læringsressurser i naturfag for ungdomstrinn og videregående skole. Og vi, altså prosjektet, eller det et forsknings- og utviklingsprosjekt, som ble opprettet i 99, så vi over 20 år gammel. Heldigvis så har det skjedd en del med programmeren siden den gangen. I dag så skal jeg fortelle litt om programmet Virus og vaksine, og litt om ideene bak det programmet. Programmet består av fire deler. Det ene del 1 om hva et virus. Del 2 handler om hvordan immunforsvaret jobber for å bekjempe virus i kroppen. Del 3 om smittespredning, og del 4 om vaksine. Og i programmet så jobber vi med en rammehistorie som følger oss gjennom programmet. Vi følger da Viktor. Og Viktor har en videoblogg, og i starten av del 1 så får vi møte elevene i denne videoen.
Hallo folkens, da jeg tilbake igjen, og denne ukens smaktest smoothie på den butikken her. Den kostet ganske mye også, så denne burde smake kjempegodt. La oss smake. Den smaker ikke noe. Har jeg korona? Ja, i videoen her så følger vi Viktor som har oppdaget at han har korona. Og han lurer på, han stiller spørsmål da, det ikke rart at virus kan påvirke smaksansen? Så i del 1 skal eleven jobbe med virus og hvordan virus angriper kroppen, hvordan den gjør når de kommer inn i cellene. Og hva som gjør oss syke. Og i slutten av del 1 så skal eleven da svare på spørsmål. De skal da få en oppgave der de skal bruke det de har lært gjennom del 1 til å lage en forklaring til Viktor om hvorfor koronaviruset gir symptomer som gir tapt smak og luktesans. Og så har vi da en sånn svarboks der vi har laget startsetninger. Som gjør at det skal bli lettere for eleven å skrive et svar. Så vi leder dem på en måte gjennom besvarelsen, der de skal skrive litt om hva virus er for noe, hvilke celler i kroppen det angriper, og hva som skjer når cellene blir angrepet. Da. Og hvordan det her påvirker smaksansen. Så gjennom programmet så følger vi Viktor videre, der han får sykdomstegn, og til han blir frisk, og har vært i isolasjon, og skal gjennom forskjellige smittevernstiltak, og til slutt hvor han skal ta valg om å ta vaksine eller ikke. Og underveis da skal eleven svare på spørsmål som Viktor stiller. Et annet grep vi har gjort i det programmet her, er at eleven skal jobbe med modeller. Og det er da et nytt kjerneelement i læreplanen, som handler om naturvitenskapelig praksis og tenkemåter, der det å bruke og lage modeller står sentralt. Så her får da videre i programmet for elevene tre modeller. Det ene er et elektronmikroskopbilde av koronaviruset, en 3D-modell og en tegning av et tverrsnitt av koronaviruset. Så får elevene oppgave. Alle modeller har sin styrker og begrensninger. Hva synes du er styrkene og begrensningene ved modellen på figur T? Så kan de sammenligne litt og se hva er fordelen med denne, for eksempel i forhold til de andre. Vi jobber med mye forskjellige modeller gjennom programmet Virus og vaksine. Her har vi en animasjon, og her skal de da jobbe med eller de skal lære om hva som skjer når koronaviruset angriper celler i luftveien. Så her har vi da et koronavirus som kommer inn mot en menneskecelle. Så her har vi menneskeceller med bestemte overflateproteiner, og så har vi viruset med pigger på utsida. Og når den kommer i nærheten av overflatemolekyler som passer, så vil det her foregå en binding. Da. Og når viruset binder seg til overflatemolekyl, så blir de da oppslukt av celler. Og så kommer virus-RNA blir frigjort inn i celler. Og når virus-RNA kommer inn i celler, da begynner den å overstyre aktiviteten i celler og sette i gang virusproduksjon. Nå skal ikke jeg vise det her veldig detaljer, men her får du dannet nye proteiner, og vi får satt sammen nye kapsler. Så får vi da en hel virusfabrikk her. Så det her er et eksempel på en animasjon som viser trinnvis hva som skjer med viruset. Og det er jo i forhold til læreblokktekster, når vi gjerne har alle de prosessene tegnet inn på samme figur, som er ganske kaotisk, så får du da lettere å få en fortelling ut av det. Elevene jobber med forskjellige modeller. Vi har figurer her der de skal sette navn på figuren, hva de ser, og så skal de bruke den figuren her til å gjenfortelle animasjonen, og på en måte repetere og finne ut hva de kan. Vi har også simuleringer. Her er en simulering som skal demonstrere smittespredning i en gruppe mennesker på 100 stykker. Svart er da
den som har fått corona, kvit har ikke corona, personer som ikke har. Og så skal eleverne bruke den her til å utforske forskjellige typer smittevernstiltak, som munnbind og enmetersregelen, altså hvordan smittespredningen skjer da. Underveis I programmet så jobber vi med forskjellige typer oppgaver. Her har vi refleksjonsoppgaver, der de skal jobbe med et argument for å ikke ta vaksine, og så skal de vurdere om det et godt eller dårlig argument. Og så har vi flervalgsoppgaver, vi har interaktive oppgaver, der du skal klikke og dra inn på figuren for å tolke figuren. Og så det sånn at læreren kan se hva eleven svarer på de skriftlige oppgavene, og den kan også gi tilbakemeldinger på dem. Hvis vi skal oppsummere litt ideen bak vitenprogrammet, da, så det sånn at hvert program består av en helhetlig arbeid med tema fra læreplanen. For eksempel det et program om virus, et om klimaendringer og et om radioaktivitet. Vi bruker å lage en ramhistorie oppdrag for å engasjere og motivere eleverne, og for å lage en autentisk situasjon rundt fagstoffet. Vi bruker animasjoner, filmer og simuleringer til å visualisere og utforske naturfaglige prosesser og fenomener, og særlig animasjoner jo noe som typisk for viten. Og så har vi ulike skriveoppgaver og interaktive oppgaver for å bearbeide og reflektere. Og så jobber vi systematisk med vitenskapelige praksiser og tenkemåter. Sånn som her programmet, så det bruk å lage modeller. Da. Og sammen så bidrar det her da, til forhåpentligvis dybdelæring. Vi jobber tett på praksisfeltet. Alle programmene prøves ut I klasserommet. Vi utvikler lærerveiledninger til hvert program, med tips om hva læreren bør oppsummere og diskutere med klassen I fellesskap. Og vi har løsningsforslag på vanskelige oppgaver og nyttige grep for gjennomføringen. Og så driver vi forskning, hovedsakelig på læringsutbyttet hos eleverne. Det var kort om biten. Tusen takk for det, Wenche. Det interessant å høre både om hvordan dere tenker rundt utvikling av digitale ressurser til bruk I skolen, og hva dere legger vekt på I digital utforming, eller digital formidling av faget. Og så det jo sånn at den siste pandemien kom jo, da ble I hvert fall interessen for virus og vaksiner større enn den har vært før, kanskje. Så det på den måten kan vi jo si at det var til en hjelp. Jeg sier tusen takk til deg nå, Wenche, I denne omgangen. Du kan bare ha kameraet på. Nå kan Anja, Harald og Ivar også få lov til å skru på kameraet sitt igjen. Og Ivar, først av alt så vil jeg høre med det. Du stilte jo noen spørsmål I starten av webinaret vårt. Hva har du hørt nå gjennom innlegget til Harald og Anja og Wenche som du kan tenke at har belyst de spørsmålene på noe vis? Ja, nei, aller først så synes jeg imponerende å høre Harald da, som har brukt begrepet didaktisk tomrum. Og på en måte, så, hva sier han? Det ikke egentlig alle spørsmål, det tre spørsmålene mine, både med på en måte å ha kontroll over læremidlet og GDPR. Gjett du at her læremidlet som dere får tilbytt I kommunen og GDPR compliant og alt det her liksom. Så synes jeg det imponerende å se sånn undervisning. Og så tenkte jeg på, hvis jeg nå oppfattet det riktig, for jeg hadde et spørsmål som gikk på... På det her med at jeg sa at I på en måte oppkjøringen til læreplan og utvikling av nye læremidler, så virker det som veldig sånn to leirer, liksom. En leir som ville ha liksom, skal si, det mest tilrettelagt med kanskje læringstiden og innhold og så videre. Og så kanskje en annen som ville ha veldig Spotify-løsningen med å plukke læremidler og kunne kjøpe på tvers av forlag og leverandører og inn I sin egen på en måte læringstid. Og nå får dere arrestere meg etterpå, Wenche og Anja, men hvis jeg forstod det riktig, så på en måte samtalen mer et verktøy som skal si, tilrettelegger for at læreren påvirker metodikk og utvikler ned innhold og læringsstien, og det på en måte mer et sånt verktøy som du kan bruke veldig, du sa det vel selv, da, uavhengig av tema og fag på en måte. Og så skjønte jeg naturfagssenteret mer I retning av
av å tilby på en måte ferdig innhold og oppgaver og, og læringstid og kanskje læringveiledning og sånn. Så jeg tenker på om dere, hvis det riktig oppfattet, om dere har noen tanker om på en måte utfordringer og muligheter da, med på en måte de to retningene å tenke på, og hvordan dere er tilrettelagt for muligheter. For eksempel, Anja, har det vært utfordringer med at lærerne føler det er veldig mye jobb og veldig vanskelig å tilrettelegge for å bruke samtaler? Ja, altså det når det gjelder akkurat verktøy samtavla og det å bruke det i klasserommet, så ikke det sånn, det ikke selve utfordringen, men det å klare å legge til rette for en faglig dialog, det vet vi er vanskelig. Det er veldig lite av det i skolen, og det finnes det mye forskning på, men det finnes også veldig mye forskning på at dette er faktisk noe som fungerer. Så tanken med samtavla er jo å få til den støtten som lærerne trenger for å kunne gjennomføre dialogisk undervisning. Da. Men så er det jo ikke sånn at samtavla kan brukes uten en form for støtte heller, så det er liksom sånn et avhengighetsforhold da, mellom disse. Så vi har jo prøvd å også utvikle en del sånne pedagogiske ressurser som også finnes tilgjengelig på nettsiden sammen med samtavla. Men ja, det er jo utfordringer ved det. Du stilte et spørsmål, Ivar, som på en måte både gikk til Anja og til Wenche, og jeg skal la Wenche få lov til å svare litt på det, men jeg bare et lite oppfølgingsspørsmål først til Anja, fordi de her samtalereglene er jo på en måte like viktig aspekt ved, eller element da, i samtavla som selve det digitale verktøyet. Og så tenker jeg at de samtalereglene er jo gode regler i samtala, enten de er digitale eller fysisk på en måte. Har dere sett noe på måte, sammenhengen? Er det sånn at de som bruker samtavla og de samtalereglene, at det får på en måte positiv effekt også i andre typer undervisningssituasjoner der samtaler ikke blir brukt? Ja, altså jeg kan svare på det ved at altså, vi har jo brukt det med samtaleregler kommer egentlig fra et forskningsfelt som har drivet med forskning på klasseromsdialoger i 20 år for å få til sånn type læringssamtaler da, som elevene lærer gjennom. Og det er der den ideen med å gi elevene noen normer for hvordan man skal snakke lærerne sammen kommer. Så at det er klart at hvis man bruker disse reglene uavhengig av samtavla, så vil det kunne være med på å støtte dialog. Og det er jo egentlig bare å gjøre, ikke sant? Det finnes jo mange normer i klasserom. For eksempel at man skal snakke en og en, eller man rekker opp hånda, eller læreren snakker mest. Det er jo sånne regler som eksisterer der, men så er ideen med å ha samtaleregler da, eller sånn ground rules for talk, som det egentlig heter, det er at man skal gjøre sånne type, altså gjøre den samtalen som er utforskende og lærende, man skal gjøre reglene for en sånn type samtale eksplisitt for elevene, sånn at de vet hvordan man snakker sammen på den måten for å lære. Mm. Og så gjør samtavla det at man får flere med til å delta aktivt, for det er vanskelig å få med alle. Så på den måten så styrker samtavla den utforskende samtalen, lærende samtalen. Kjempefint. Wenche, jeg vet at dere har jobbet mye med det her med hvordan skal viten.no brukes som en ressurs der ute i skolen. Har du lyst til å svare på noe av det som Ivar tok opp her? Ja, jeg vil jo si jeg kjenner meg igjen i den beskrivelsen her, fordi at altså, vi lager et læringsforløp, og vi bruker mye tid på å lage animasjoner til simuleringer, oppgaver, og få en helhetlig, for vi tenker at, og selv i naturfag, så er det viktig med visualiseringer, gode og presise beskrivelser av prosesser og fenomener. Og vi tenker at læreren vil ikke være i stand til å ha tid til å lage noe tilsvarende. Så det er jo litt sånn motivasjonen vår, og vi jobber med fagmiljøer, sånn som med virus og vaksine, så har vi jobbet med immunolog på universitetet for å plukke ut det som er viktig. Da. Og så jobber vi tett med, tar utgangspunkt i naturfagdidaktisk forskning og
hva det læreplanen viktig å fokusere for å få frem læreplanen. Mm. Og så tenker jeg at vi har ikke så mye viten, sånn, for eksempel samskrivingsverktøy, men vi tenker det har vært utmerket å jobbe med samtaler i tillegg til viten, for eksempel, for de lærere som har brukt det veldig mye. Mm. Sånn at det et utgangspunkt for videre undervisning. Og så prøver vi å jobbe med rike, å lage rike oppgaver som gjør at alle elever skal kunne svare på det, men samtidig at det mulighet for å skvare ekstra på de på oppgavene for elever som kan mer, for eksempel. Mm. Ja, for det jo et spørsmål som jeg har tenkt litt på. Det jo en veldig, veldig godt gjennomarbeidet ressurs, viten.no, som du sier, dere har lagt ned mye arbeid i det og brukt fagfolk, både når det gjelder på en måte det tekniske og innholdsmessig. Og det du snakker om nå jo rett og slett noen ideer dere har da, om hvordan denne ressursen kan tilpasses ulike elevgrupper og ulike klasserom gjennom for eksempel det med rike oppgaver. Mm. Er det andre, har dere tenkt liksom noe i andre baner rundt det her med hvordan lærere skal ta det i bruk? Du snakket litt om lærerveiledningen i sted. Mm. Altså vi i forhold til differensiering da, så har vi sånn, i det programmet med virus og vaksine nå, så hadde vi, det med immunologi er kjempevanskelig. Tungt å komme inn i tema. Så der har vi laget to animasjoner som beskriver hvordan immunforsvaret virker. En enkel og en avansert. Og så kan vi da starte med den enkle animasjonen, og så kan du gå over til den avanserte etterpå når du har fått inn grunnlaget. Eller du kan bare ta den enkle og så gå videre i programmet uten at du har mistet noe viktig faglig informasjon. Så, og det har vi presentert for lærere, og de kjempefornøyde med. Så det vil de ha mer av, og det skal vi prøve å få mer av, for eksempel. Mm. Nå kom det inn et spørsmål i chatten her, Wenche, om viten.no har tenkt på å utvikle fagstoff innen andre fag? Nei. det skal vi gjerne gjort, men viten er litt det er knyttet, det er et prosjekt knyttet til Naturfagsenteret. Vi som jobber med viten har naturfag som fagfelt. Vi er naturfagdidaktikere. Og så er det en annen viktig element med viten, det er at vi som jobber med det, det er ikke så mange, men vi lager animasjonene selv. Vi lager filmer, nå har vi inngått samarbeid med NRK Skole også, så vi lager litt sammen med dem og bruker fra deres arkiv. Men vi sitter her både som fagpersoner og didaktikere og teknikere. Så vi har alle funksjonene i ett. Og da får vi utnytte ressursene på en god måte, da, tenker jeg. Men dessverre, vi har ikke tenkt på andre fag. Vi får sende oppfordringen videre til andre fakultet, kanskje, på Universitetet i Oslo, HF eller SV eller sånne type fakultet, som kan ta den ballen. Jeg har litt lyst til å gå inn på det her med innovasjon, Ivar, for jeg vet at du har vært opptatt av, og du nevnte det som Harald sa, knyttet til didaktisk tomrom. Og vi har snakket om det tidligere, Harald, at det med at de digitale ressursene skal fylle, skal utfylle en rolle som vi, noe vi ikke kunne gjort uten. Men er det en fare med den måten å se det på at vi henger for mye fast i på en måte en tradisjonell tankegang rundt undervisningsdesign og ikke klarer å på en måte utnytte alle de her nye mulighetene vi får med digitale ressurser? Harald, har du lyst til å si noe litt om det først, og så kan jeg gi ordet videre til Ivar etterpå? Ja, nei, jeg forstod kanskje ikke helt spørsmålet, så hvis du bare kan gjenta det en gang til. Så... Jeg tar det en gang til. Vi har snakket om det her med liksom at du bruker begrepet didaktisk tomrom, og da lurer jeg på om det er, og det synes jeg er et veldig godt begrep, fordi at det er veldig lett å forstå hva du mener med det. Men spørsmålet er om det liksom gjør at vi tenker de digitale ressursene inn i en tankegang rundt, eller en didaktisk tankegang som er tradisjonell, og dermed går glipp av noen muligheter til å tenke undervisning på nye måter som den digitale ressursen kan hjelpe oss med, da? Ja, det er nok godt mulig. Det er jo, skal vi si, forholdsvis nytt, dette her med at elevene nå har den her digitale ressursen og ressursene tilgjengelig, så det tar nok litt tid, og vi er for å finne det her skjæringspunktet mellom erfaringen man har gjort over lengre tid og den didaktikken som
ligger der, og den nye muligheten man har med digitale ressursene. Det er klart at det kan være litt, skal vi si, forstyrrende elementer og påvirke hverandre litt der, men jeg tror at vi, skal vi si, ved å utprøve og ha, skal vi si, læringsutbytte, løfte det opp hele tiden og ha det som et fokus, at jeg tror på sikt at vi klarer å finne gode didaktiske opplegg med digitale ressurser uten å, ja, uten at det på en måte at man går glipp av noen elementer der, da. Mm. Jeg tror det. Ja, og for å kaste ballen litt over til det, Ivar, du snakket om den her innovasjonen rundt omkring i det på ganske skole-Norge for 20 år siden, når alle de her mulighetene dukket opp, og noen ildsjeler prøvde å sette inn i det. Har det skjedd, har læremidlene blitt for gode? Har læreren sin rolle blitt å trykke på play? Jeg tror ikke det, men det er kanskje... men jeg enig med Harald, jeg tror at så lenge du på en måte setter læremidlet inn i en pedagogisk tenkt kontekst der du på en måte som lærer er den som setter rammene og bruker teknologien i det, så tror jeg det er et godt utgangspunkt da, heller motsatt, for jeg veldig opptatt av jeg noen ganger kalt det effektiv læring, for jeg tror det fort kan brukes mye tid på teknologi som ikke nødvendigvis gir, i hvert fall ikke nødvendigvis er den mest effektive måten å lære på, da. Og jeg tror det er lettere å havne i den hvis du på en måte er i den som jeg delvis var på selv da, på sånn midten av 2000-tallet, som på en måte skal prøve alt og er veldig, veldig innovativ, men at du på en måte får noen rammer da, og jobber innenfor. Og det tror jeg alle har blitt flinkere til de siste årene, og jeg mistenker at det har skjedd mye rundt implementering av ny læreplan faktisk rundt det her, at vi får den pedagogiske konteksten. Da. Og da tenker jeg at jeg ikke er veldig bekymret for at, som du spør om at det blir, skal si at det henger igjen i gammel metodikk. Da. Det er ikke det, altså. Mm. Nei, og vi kan vel si at pandemien har jo gitt oss mer fokus på virus og vaksiner, men den har jo mest sannsynlig ført til ganske rivende digital utvikling rundt om i Skole-Norge også. Wenche, vær så god. Du må trykke på unmute. Du spurte meg egentlig om det, da har jeg glemt å svare på det, men vi ser jo det der med, når vi ut og prøver ut vitenprogrammet, og hvis vi observerer lærere, at vi synes det skal være enda mer aktiv enn det vi ser. De skal stoppe opp underveis i programmet og diskutere med eleverne. Se på animasjoner som de synes er vanskeligere, krevende. Ta refleksjonsoppgaver. Så vi har begynt mye mer nå inn i programmene og skrive «Her er en oppgave der to og to skal sitte og diskutere sammen. Denne oppgaven skal du oppsummere i plenum for å få det inn i programmet». Så vi vil ha aktive lærere. Mm. Vi opplever mange som bare ser programmene og så tenker at «Ja, her er det bare å sette i gang, og så går det av seg selv». Mm. Og der tenker jeg jo at vi har fått med oss en lærer i dag som virkelig har en veldig gjennomtenkt idé bak bruken av digitale ressurser og knyttet det til på en måte et praktisk arbeid som er ganske forbilledelig. Er det noen nå som har noen siste ord de har lyst til å si? Hvis ikke, så tror jeg at jeg har tenkt å gi ordet videre til Vilde, som skal informere litt om faglig frokost. Vilde, vær så god. Ja, jeg vil minne om faglig frokost på fredag. Dermed setter jeg en foreløpig sluttstrekk for vår vektlegging. Data, forskning, didaktikk og digitale ressurser. Så møt opp på Forskningsparken klokka 8. Tusen takk for det, Vilde. Og så kommer det jo en så vidt mer bekjent, en ny digitaliseringsstrategi fra regjeringen vår når det nærmer seg jul, så det blir jo veldig spennende å følge med på den. Og med det så sier jeg rett og slett tusen hjertelig takk til Harald, Wenche, Ivar og Anja. Det var strålende å ha dere med på webinar. Og ha en fortsatt fin mandag til alle deltakere og panelister. Takk for oss!